opp. Ja, takk. Jeg skal gjøre alt. Full respekt til denne karen her. Så det er god stemning. Hvis vi tar oss en titt rundt her, så er folk begynner å bli klar. Der har vi han karen der. I dag folk sitter oppe i hjørnet. De henger på streeten. Takk for lov at de ikke gir deg på streeten. Ja. Og da gir jeg oppdraget til deg. Takk. Kitas. Du kan svare på som en papo. Dine barn sa at de var.
G-Blast TV, hvem du? Jeg Nancy Toft. Nancy Toft på G-Blast TV, hva synes du om konserten? Den var dritbra. Den var dritbra. Ja, det er konge. Hva skal du høre på G-Blast, kjøpe plate og alt sånt? Ja, ja. Ok, det er konge, Nancy skal kjøpe plate. Ja, dritkult. G-Blast TV over ut. Går det bra? Var du fornøyd med showet? Du mister. Du skal alltid vise maten min. Hva synes du det? Hva gjør det? Det var snevende opp til. Var du fornøyd med showen? Nei, ja, snegeren var dritbra. Nei, jeg er veldig fornøyd. Det var veldig bra. Var det god stemning? Det var god stemning, og det var trivsel, og det var veldig bra. Du vet. Det var veldig god. Du da, Miss Melland? Jeg føler meg litt katt i dag. Litt katt? Katt. Katt? Jeg er litt katt i dag. Jo. Jeg la meg si det fra start, gutten klart av en annen art. Så glem smak og behag, det en annen sak. Vi steg for steg, men ikke under samme tak. Livet et løp, jeg for smart til å havne bak. Sikte mot drømmen, men ikke mot lønnen. Jeg har blikket mot drømmen, vinket mot strømmen. Til det ryker i sømmen, så bærer jeg takter. Så får det til å synes, Bjørn, der det jeg vakker. Og jeg vinner spillet, dere får bli stille.